Hei og velkommen til denne tutorial hvor jeg skal vise dere hvordan dere sender ut en melding til alle som skal logge på ditt nye kurs. Det første du skal tenke på når du da skal folk registrere deg på din kurs, det er hvordan du har lagt opp registreringer. Og det finner du på din kursoversikt, hvor du klikker på trinn 6. Og her kan du da velge om du kun vil legge det til manuelt. Da er det altså deg alene som legger de til hvis de har opprettet en bruker, eller du sender en direkte invite til hver enkelt. Eller at alle kan få lov. Hvis det er alle, så betyr det at alle som oppretter en bruker kan få tilgang. Med passord så er det fordi du definerer et spesielt påloggingspassord, eller påmeldingspassord som vi kaller det. Alle som har fullført et foregående kurs, det kan være i tilfelle at du gjerne vil ha folk skal ta en serie av kurs, og på den måten da kan de kun få tilgang hvis de allerede har gjennomført et annet kurs. Men alle med et passord, da skriver du inn et passord. I dette tilfellet bruker vi da testpassord. Det neste du da gjør, det er at du sjekker om dette kurs er live. Og måten du gjør det på, det er at du ser om det er publisert. Står det publisert kurs med en grønn her oppe, så er det live. Hvis det er sånne røde flekker her, så er det fordi det ikke er live. Og da kan ingen få tilgang. Da er det rett og slett ikke synlig for en vanlig bruker. Så det er veldig viktig at den er grønn. Det andre du skal tenke på er om de moduler du ønsker det skal være synlige, er synlige. Da klikker du på de moduler du ønsker. I dette tilfellet har jeg da valgt å kalle modulene leksjoner. Og leksjon 1, la oss se om den er live. Og det er den. Du ser her, den er live. Du ser også at leksjon faktisk er live, for du ser at det er en liten grønn greie her. Ser du når jeg da fjerner den på utkast, så blir den da grå. Så det er veldig viktig at du lett ser over her om de alle er grønne. Men det kan jo være at noen faktisk ikke skal være synlig for brukeren enda. Og du på den måten sier at dette modul kun skal være tilgjengelig etter den dagen. Dette er ganske vanlig å legge opp et pedagogisk forløp på den måten, hvor du lar noen moduler eller leksjoner bli synlig alt etter når deltakeren går inn på kursplattformen. Det neste du må er at du må finne den linken til det konkrete kurs. Og det letteste du kan gjøre det ved er å klikke på forhåndsvisning for å se dette kurs fra framsider. Her kan du da klikke på kursinformasjon, og så har du egentlig linken til kurset. Og dette er gjerne den adresselinje dere har valgt som bedrift eller organisasjon, /kurs, og så navnet på kurset med bindestrek hvor det er mellomrom. Så den kopierer du da. Det letteste er å gå inn i en annen lettleser og skrive inn den linken. Så det gjør jeg her. Slik. Og da klikker jeg på registrer deg. Her skriver jeg da test sønn, sånn. Og så kaller jeg test sønn som brukernavn. Og så skriver jeg inn en e-post. I kraft av den skriver jeg inn passord. Skriver påmeldingspassordet. Og dette. Og lag konto. Så vil den sjekke din passord, og da kan du klikke på begynn å lære nå, for å komme direkte til kurset. Og da er du inne, og da ser du de leksjoner som vi la opp. Dette er en ganske grei måte å teste på om du har lagt opp kurset korrekt ved å opprette en ny bruker som student eller deltaker. Håper dette var til hjelp.